Her kunne det ha gjort seg med en drå, tenker du kanskje, men mange gjør noe klokest i å legge seg opp kort av bunkeren og lengst der fremme. Fra rød tid er ikke den lille vanndammen lenger i spill, og det er mye å gå på mellom grøfta til venstre og skogholtet nedover mot vannet. Mange velger å slå neste slag kort av den store bunkeren i bakkesida til høyre. Dersom du vil våge litt mer, kan du gå for flata fremme til venstre og få et kortere innspill. Det staselige klubbhuset og den opphøyde greenen ønsker deg nå velkommen oppe på bakketoppen. Her er det stor forskjell på om flagget er plassert foran eller bak, så valg av køller blir ofte en artig utfordring på innspillet. Den store greenen er temmelig ondulert, så det er alltid spennende å prøve seg med putteren når du først har kommet deg opp. Gjestene som ofte tar seg en forfriskning på uteterrassen etter endt runde, gjør det gjerne litt ekstra spennende der de følger med på om du senker putten de ikke satte. Takk for en hyggelig runde!